Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Guro. Jeg er Pia. Og vi skal åpne månedens veggisboks. Dette har jo fort blitt vår favorittboks når det gjelder matboksen. Nå har vi ikke mange igjen, for vi har avbestilt eller avsluttet abonnementet vårt på Munchpack. Vi vet ikke om vi kanskje får den i januar, men dette er en av de beste. Vi linker nettsiden deres og Facebook-siden deres i infoboksen under, så dere kan gå inn og lese mer om dem. Vi må også si en stor tusen takk til Veggisboksen som sender oss de boksen her for at vi skal åpne dem og vise det til dere og friste dere med alt det gode vi får oppi her. Så vi bare åpner og... Altså, jeg fant det da. Et ark! Ja. Oi. Månedens innhold har en fin blanding av mat og snacks fra både Norge, Tyskland, USA, Slovakia, Polen og Indonesia. Oi, sånn. Ja. Nei, men vi hopper rett i det, vi altså. Her har vi en parmitopper. Det er sånn... Det er i stedet for parmesanost. Så det er da liksom ting du kan ha på pasta og sånne ting. Me like! Jep. For vi spiser jo mye pasta. Jeg tar de her, jeg. Økologisk vegetarburger. Oi. Og det her er en sånn burger som faktisk er burgasert allerede. Det er et ord. De kommer da, vi har jo fått noe sånn blandingsgreier som vi skal blande med vann og lage, eller hva det var for noe. Men det her er da ferdig burgere. Kult. Og det er jo litt spennende. Vi skal lage pitabrød senere i dag, så kanskje å ha en sånn pitabrød og lage en slags burger er jo ikke dumt i det hele tatt. Smart. Kanskje det blir fin lunsj. Aha! Det her er vegan jerky. Det sto det på arket at de var veldig spente på å vise oss, holdt jeg på å si. Ja, fordi at det her er jo da sojaprotein isolat. Du vet. Så det er sojabønner og sånn, men det er jo kjempespennende. Så det er noe vi kunne ta til lunsj i dag, kanskje. Det kan vi ta til lunsj i dag. Og så synes jeg posen var utrolig fin. Ja. Pakningen var Pia imponert over, da. Ja, men er det en ting jeg liker pakninger og stash? Ja. Så har vi... Er det her sånn kakao? Ja. Kokoa. Det her er bananer i råsjokolade. Nei. Jeg har sagt det før, og jeg sier det igjen. Det eneste som skal ha banansmak er bananer. Ja, men det er jo bananer. Jo, men jeg er ikke så veldig glad i sånne ting. Og vi ikke gjør for at vi skal fokusere her, folkens. Ja, men altså, det her er jo bananer, Gro. Det er jo ikke noe med banansmak, det er jo bananer. Ja. Så var det nesten at jeg trodde at vi hadde fått kortstokk, men det var det ikke. En vegansk kortstokk. Det er da ingefærgodteri. Så ingefærgodteri, ok. Altså, ingefær er en veldig sånn spesifikk smak. Enten så liker du det, eller så liker du det ikke. Jeg er ikke veldig glad i ingefær. Jeg synes det er godt i den der orange chicken-tingen som du lager. Ja. Men jeg er ikke så veldig glad i smaken i seg selv. Nei. Så jeg vet ikke om det her er noe for meg, men det kan... Ingefær i matlaging, ja takk, mer enn gjerne. Ingefær, sånn som den sylta ingefær som følger med til sushi, for eksempel. Den spiser jeg. Jeg spiser, men det er fordi at jeg synes det er så fascinerende vondt at jeg må bare spise det. Men absolutt verdt et forsøk, herregud. Det her er da Raw Paleo. Det er en bar. Den er glutenfri, vegansk, ikke noe sukker, ikke noe soy, ikke meieriprodukter, ikke noe korn. Hva er det da? Hvem vet, det skal være kakao og kakao. Kakao. Det er da sånn kakao og hazelnut. Og igjen så liker jeg pakningen. Så det her blir spennende. Vi har også fått med litt sånne brosjyrer. Det er litt sånn workshops. Det er klistermerke. Og så er det da en brosjyre fra det merket som lagde den parmesan-tingen. Ja, men det jeg ser som er samme merke som vi hadde den der... og hva heter det? Vi hadde noen sånne der vegansk mac and cheese, ja. Ja. For den har vi heller ikke smakt på enda. Jo. Den har vi spist. Stemmer det. Den har vi spist. Siste tingen i esken er kanskje det jeg er mest excited for. Og det er Vegoblad. Det her er ikke først... Vi fikk det i juleboksen også. Jeg digger at de sender meg det. Det er så utrolig kult. Jeg og Gura har også fått to sånne blader som det her i posten fra en som heter Martin, som bor i Sverige før også. Og vi har sittet og bladet i dem faktisk den uka her for å finne litt oppskrifter som vi har tenkt å lage videoer på.
Fordi for oss som ikke er veganere eller vegetarianere, så er det kjempekjekt å få noe sånt nå, for da får du inspirasjon. Og så lærer du litt, fordi at vi, når vi prøvde oss som veganere forrige gang, så hadde vi ikke lest nok, vi visste ingenting, og det gjorde resultatet veldig, veldig dårlig. Så det her er utrolig morsomt, og jeg synes det er veldig, jeg elsker jo å lese matblader, det er det. Det er favorittbladet mitt å lese. Moteblad, pst. Matblad, ja takk. Vi har jo tenkt å prøve oss som veganere en uke til, men vi, egentlig hadde vi tenkt å ha det i januar, men det har det bare ikke blitt tid til. Så vi skal, det kommer etter hvert som en video, men da kommer jo det her veldig godt med. Jep. Så da... Fransk løksuppe. Jeg er veldig fornøyd med denne boksen her i denne måneden også. Det er en utrolig bra boks. Jeg liker at vi får litt mat og litt snacks, fordi at det er veldig morsomt, sånn som burgerne for eksempel. Det kommer til å bli kjempegøy å prøve seg med en oppskrift med det. Veldig bra. Mm-hmm. Så tusen takk til Veggisboksen for nok en fantastisk morsom eske. Og så gleder vi oss allerede til neste. Og så sier vi tusen takk til deg for at du så på. All informasjon om Veggisboksen og hvordan du kan bestille og sånn er under videoen her. Tusen takk for at du så på, og så snakkes vi. Ha det!